Ja, det er stadig flere som får interesse for solcelleanlegg. Og hvis du lurer på om det er noe for deg, så kan du ta kontakt og skal gi deg gode råd. Og se på om det lønner seg for akkurat ditt tak og ditt hus. Vi prøver å gjøre inngangsbilletten for folk flest så lav som mulig, ved å gi bort våre innkjøpsrabatter, og det gir vi til deg som kunde. Det å investere i et solcelleanlegg vil sannsynligvis øke verdien på boligen din også. Etter å ha produsert fornybar strøm på ditt eget tak i 10-15 år, så er solcelleanlegget nedbetalt. Alt det du produserer etter det er ren pluss. Vi i Fredrikstad Energisalg jobber for at du skal få mindre strømregninger. Dette er en av tiltakene.